Rivalisering, det er noe av det beste i fotball, og i dag skal vi til et av Norges mest prestisjefylte oppgjør. Og jeg snakker ikke om Lillestrøm-Vålinga eller Rosenborg-Molde eller noe sånt. Nei da, vi skal til Florø, og de tok imot Førde i kvalifiseringen til cupen. Norges vestligste by er også en av de vakreste. I 137 år var Florø den eneste byen i Sogn og Fjordane. Men for 15 år siden vedtok kommunestyret i Førde at også de skulle være en by. Norges styggeste by, sjef. Førde, Norges styggeste sted. Det har vært litt krigen opp gjennom alle dager i grunn. Det er faktisk noe av det styggeste vi har her i landet. Til og med førdianerne hopper ikke av begeistring over estetikken i egen by. Bor du her, eller? Nei. Heldigvis. Ja, jeg har nå egentlig ikke tenkt å bo her når det blir stor. Alle floreværinger, i hvert fall når de har fått seg en dram, hater Førde. Uansett. Hva er ditt forhold til Førde? Nei, jeg har ikke noe forhold. Jeg er født og oppvoksen her, så. Her er jo legendarisk drakt fra 1993. Dette er Bengt Solheim Olsen. Det var jo Førde Dødaren som ble tilnavnet i de kampene. Det er jo en ære å få det tilnavnet, altså. Førde Dødaren er fortsatt populær i Florø. Så populær at han nå er byens ordfører. Dette er jo... Det er jo staselig. Han der er jo fra Førde, da. Herregud. Jeg så det liker ikke vi å se i denne byen. Nærmeste muligheten er jo å ta skalpen deres i en fotballkamp. Det er 45 minutter igjen til kamp, og det har allerede begynt å komme brukbart med folk her på Florø stadion. Dette blir litt av en fotballkamp. Bønderne bør holde seg på bondbygda. Det er jo i Førde. Vi er byen, og de er bygda. Førde! Så folk står på innsatsen her, gutta. Det er kampen som vi elsker å vinne. Vi bare må vinne her, gutta. Det blir en hard kamp. Det unge Florø-laget er best i første omgang. 22 minutter. Runar Hove er 16 år, men i feltet kriger han som en mann. Florø leder 1-0 midtveis. Så lenge vi løper mest, så har vi ikke en mulighet. Så vi må være oppe der. Hele formålet til. Førde overtar spillet. Kristian Fardal oppsett header inn 1-1. Uavgjort betyr ekstraomganger, men ett minutt før full tid får Florø en gedigen siste mulighet. Kjente det, hadde jeg bommet, så hadde det vært jævlig. Ja, nå må det være Christer Husa for president. Nei, nå skal de passe deg, for nå tror jeg faktisk han dommeren der er ute etter ordførervervet. Han som har de straffespark på overtid. Hei, hei. Men det, altså, at de har fans og greier, altså, det er helt fantastisk, du. Altså, det har jeg med det i den. Dette er jo politikk, dette handler jo om
kommunesenter og fylkesadministrasjon, og dette er politikk, og dette er hat gjennom generasjoner fra Perlen Flore, og dette er forferdelig veikrøse før det. Det er jo fantastisk. Hei, hei. Altså, det er også, hei, hei. Også tegn på at fotballkjærlighet er liksom, det er det samme på toppnivå og grasrot, altså. Jeg synes det stemningen i garderoben var fantastisk. Jo, men den er ikke hverken i fotballkveld eller i politikkeligaen eller i Premier. Den snakker jeg ikke om, men i garderoben der, når du kommer inn der, og du har klart uavhørt sånn helt på slutten, og du er faktisk, du har muligheten til å, du er ikke ute. Deilig, vet du. Deilig. Mot Ullevål, sant? Marsker mot Ullevål. Og nå møter de da Sogndal i første runde i cupen, og den bygde jo on roll. Altså, klarer de det Vålerenga ikke klarte? Ja, men absolutt. De kan vel klare det. I en kamp mot Sogndal så kan allting hende. Så det får vi hoppas nu. Håller vi tummarna för det här fantastiska laget, så att jag hoppas att de slår ut saftbyggare. Hvis de får samme dommer i första runden i cupen så kan det gå bra. Men så har jo de har jo eksportert, de har jo kjempetalent for de Åse-brødrene som Flore har avgitt til Sogndal. Så Sogndal driver jo å fiske litt her og forsyne seg litt i lokalklubbene. Ja. Så nei, det jobbes godt i småklubbene i Sogn og Fjordane. Skavel Pål med to tippeliga-spillere? Ja. Alt du kan, David. Vi skal til Flore for dagens sangen. For dette er en såkalt streik på fotballbanen. Se stopperen til før det her. Ikke bare feller han en, han feller like, og to i samme renn han får selvfølgelig rødt kort. Men dette gir jo status hjemme i Førde når du ut med en takling, meier ned to Florø-spillere. Så det er dagens stange. Stang ut.